Hei, husker du rekrutteringstipset for april? Da fortalte vi om mentorordningen i Trondheim kommune. Tipset for denne måneden er en oppfølging til den saken. For nå har vi blitt mer varme i trøya, og vi har begynt å få den hele erfaringen. Nå skal du få hilse på Runa. Hun intervjuet jeg når vi satt på Fosenferja, for vi har nemlig vært rundt omkring og fortalt om mentorordningen, både til nært og fjernt. Runa, hun er nytilsatt, og hun forteller i intervjuet her om hva mentorordningen har betydd for hun som ny. God fornøyelse! Nå sitter jeg her sammen med sykepleier Runa, som begynte i Trondheim kommune for ett år siden, og som fikk mentor når hun begynte. Og Runa, hva har denne mentorordningen betydd for deg? Det har betydd trygghet, hvis jeg skal bruke ett ord. Det vil jo si at jeg føler meg veldig trygg på at jeg alltid har noen å prate med, og jeg vet at det alltid er noen som vil sette av tid til meg hvis jeg trenger det. Og så har vi også faste samtaler, og det er jo også godt da, i en travel hverdag, at man vet at det er tid til å prate om vanskelige ting som gjerne, ja, det er jo mye man lurer på når man er ny og ja, ikke har så mye erfaring da. Hva for eksempel snakker dere om på de her mentorsamtalene da? Det kan være alt mulig. Små ting, store ting. Ja, det er egentlig det som kanskje rører seg inn i hodet mitt, hvis det har skjedd noe spesielt, eller... Ja, det er egentlig litt opp til meg da, ofte. Har du opplevd noen ting der du tenkte at Gud, så godt det er at jeg har en mentor nå, der det virkelig var behov for din mentor? Absolutt. Jeg har jo en historie hvor jeg kjente etterpå at det var veldig, veldig godt å ha noen å prate med som ja, støtta meg og snakka godt. Da. Hvor jeg var hos en bruker en kveld, rundt 8 på kvelden, og den brukeren her hadde diabetes type 2, da, insulinavhengig. Og hun pleier å ha veldig høyt blodsukker, ofte mellom 10-15, ja, både på morgenen og på kvelden egentlig. Men den kvelden her så hadde hun mye høyere. Hun hadde nesten oppimot 20, så det var på en måte uvanlig høyt da, synes jeg. Og da, vanligvis så får hun vel rundt 25-30 enheter på kvelden med langtidsvirkende. Og så vurderte jeg det sånn at det var såpass høyt at det tenkte at det var lurt å gi litt korttidsvirkende i tillegg, for hun skulle jo spise kveldsmat og alt sånt etterpå. Jeg var litt usikker, så jeg ringte en sykepleierkollega, som også var ganske nyutdannet. Og vi ble egentlig, eller hun var enig med meg da, at det sannsynligvis går helt fint. At det går bra å sette de 4 enhetene med korttidsvirkende da. Så jeg gjorde det, og så kom jeg inn litt senere på kvelden og pratet med meg som en sykepleier som har mye, mye mer erfaring da. Kanskje jobbet en 10-15 år, jeg er ikke helt sikker, men ja, mer erfaring enn meg da. Og så forteller jeg det, og hva jeg har tenkt, og så sier hun, jeg er helt uenig med deg. Og jeg ble jo litt satt ut, eller jeg ble litt sånn, ok, hva har jeg gjort? Eller sånn, hvor farlig er det? Og ja, jeg ble egentlig veldig sånn, redd for om jeg hadde gjort noe som var skikkelig, skikkelig feil, da, for jeg vet jo at det er jo på en måte skummelt med insulin og blodsukker. Så jeg gikk jo hjem og gråt og var helt fortvilet, rett og slett. Og ja, visste ikke liksom helt hva jeg skulle gjøre. Og så gikk det noen uker, og så hadde jeg en mentorsamtale og tok opp det her med mentoren min. Og jeg fortalte historien, og så sier hun bare, ja, men tenker du fortsatt at du har gjort noe feil? Og da begynte jeg å tenke. Og så tenkte jeg, ja, hvorfor tenker jeg det egentlig? Ja. For hele, altså, det gikk jo helt fint. Hun hadde blodsukker på 10-11 på morgenen, hun brukeren, og ja, det gikk jo akkurat sånn som jeg tenkte, men allikevel så hadde jeg jo gått og tenkt at jeg hadde gjort noe feil, da. Så det, bare det spørsmålet der hjalp meg jo veldig. Så ja, det er kanskje den historien som har satt mest spor hos meg da.
Kjempefint. Tusen takk for at du ville dele den historien din med jobbvinner. Mm. Takk for det.